og velkommen til episode 19 I 2020. Hvis jeg ikke regner med den forrige episoden, den bonusepisoden I antallet, så det episode 19. Hvis jeg regner med den, så det 20, men jeg regner det her som 19. Nå blir nok ikke det her så veldig lang en episode heller. Det sommer, det ferietid, det veldig varmt og godt. Jeg stort sett ute I hagen fra morgen til sene kveld. Nå har Terje startet ferie. Det mye som skjer. Vi skal ikke på noen lange reiser, men vi skal på noen sånn, både noen dagsturer og noen helgeturer og en liten ukestur. Og vi får mye besøk av familie først og fremst. Så jeg vet ikke hvor mye jeg får laget videoepisoder I løpet av sommeren. Derfor så tenkte jeg, nå skulle jeg benytte sjansen. Det lørdagsmorgen. Jeg har funnet et skyggefullt sted I hagen. Jeg må skynde meg før sola kommer hit da. Det rosa som blomstrer bak meg, det noen sånne historiske rosa som vi har hatt I mange år. Som jeg en gang kjøpt på et gartneri opp ved Selbesjøen. Den blomstrer kort. Det en god del blomster på dem nå. Men det tar ikke så mange dager før de blomstret av. Så da fant jeg at det var litt fint å kunne sette seg her og lage denne episoden. Jeg har forresten, de så nydelige når de har knoppet de her rosene. Det to forskjellige typer, vet ikke om det går an å se. For så kanskje tar jeg en liten film etterpå. Og når de har knoppet så de så nydelige. Altså sånne rosenknopper, bittesmå rosa, det jo noe av det vakreste som finnes. Jeg har I mange år drømt om at en av meg kunne hatt selskap på den tida hvor det fullt av knopper på de her rosene. Men det har liksom aldri passet sånn. Veldig ofte så det dårlig vær på den her tida her I Midt-Norge. Og hageselskap da, det gjør seg ikke. Men på, når var det? Onsdag. Da hadde jeg litteraturgruppa mi her. Vi var 7 damer som satt her ute I hagen til sene kvelden. Da var det masse knopper på rosene også, og jeg laget rabarbra muffins, pyntet det med melis, og satt en rosenknopp og et lite blad I hver muffins. Det vel med et lite bilde derfra, og jeg har også lagt ut både på Instagram og på Facebook. Det sånn som gjør meg veldig glad når jeg kan gjøre sånne ting. Tilbringer som sagt veldig mye tid ute I hagen, men det skulle jo bare mangle når det tropevarme og jeg nyter det litt varmt å sove innendørs men sånt må vi jo tåle det her blir ikke noe lang episode jeg har ikke tenkt kanskje jeg får se litt hvor mye tid jeg får nei, jeg tror ikke jeg har tenkt å legge ved en sånn reise det får bli til høsten igjen eller hvis det etter hvert blir dårlig sommer med masse regn og innevær så kan jeg bruke litt mer tid på å finne frem bilder fra reisene mine og lage et litt reisekapittel eller en liten reisesnutt I episoden så det tror jeg ikke blir I dag det får bli hage jeg har filmet mer fra hagen så det jeg la jo inn litt I starten og jeg legger inn litt I slutten og så blir det litt strikking men jeg tenkte jeg skulle snakke litt om bøker Jeg leser veldig mye Astrid Lindgren for tida. Jeg abonnerer på Storytel, så jeg hører jo på lydbøker. Det jo fantastisk å høre på lydbøker når man strikker. Og når man lager mat, og når man går rundt I huset og gjør litt husarbeid og forskjellig. Så ikke minst I forhold til strikking da, så jeg har fått hørt på ganske mye lydbøker I det siste. Og den aller siste boka jeg har lyttet til, det en biografi om Astrid Lindgren. Den heter, nå ble jeg plutselig litt usikker da, den heter «Denne dagen et helt liv», tror jeg. Det en ganske ny biografi. Jeg har jo en Instagram-konto som heter Britt Arnhilds bokhylle, og der har jeg lagt ut bildet av forsiden av den boka. Og jeg må innrømme at jeg igjen så fascinert av Astrid Lindgren. Jeg har jo kjent, om ikke alle, så I hvert fall nesten alle, barnebøkene hennes bestandig. Fra jeg var lita selv, og både lest bøkene, og så filmene eller tv-seriene da. Og kjøpte jo bøkene etter hvert som vi fikk barn, og lest for dem.
og leser for barnebarna. Har blant annet lest inn en liten YouTube-video om alle vi barna I bakkebygrenna, som eldste barnebarnet ser på innimellom. Men det, jeg har ikke visst så veldig mye om Astrid Lindgren sitt liv, egentlig. Og det har jeg jo nå fått god kjennskap til gjennom denne biografien. Veldig, veldig interessant. Og da måtte jeg, når jeg ble ferdig med den boka I går, så måtte jeg jo starte. Det lå jo masse på Storytel, så jeg måtte jo bare starte på den neste som lå. Altså, mine krigsdagbøker, tror jeg den heter. For Astrid Lindgren, hun skrev dagbøker på inn- og notatbøker gjennom hele 2. verdenskrig. Og fortsatte med det frem til 60-tallet, tror jeg. Hun var stenograf, så hun brukte stenografi når hun skrev de bøkene. Og dem jo tatt vare på, og ligger på Kongliga bibliotek I Stockholm. Så veldig mye derfra jeg også brukt I den biografien som jeg hørte på først. Og så det jo derfra nå den lydboka som jeg nå hører på da. Og så har jeg I tillegg funnet frem det som jeg har I tillegg til Astrid Lindgren sine barnebøker da. Den jeg driver å lese nå, ikke lytte på, men lese, det den her. Astrid Lindgrens klogebok. Den på dansk, gitt ut av Gyldendal I Danmark. Og jeg har skrevet inni at jeg kjøpte den I Nykøping I juli 1999. Her mye fra brev. Astrid Lindgren og en som heter Margareta Strømstedt. Jeg har skrevet veldig mye brev til hverandre, så det tatt ut mye fra de brevene I denne boka. Ja, mye sånne korte snutter. Jeg fryder meg over å lese, altså. I tillegg så har jeg en praktbok som jeg har fått av en venninne, Astrids bilder. Og etter å ha lyttet på den biografien, så føler jeg jo at jeg kjenner jo Astrid Lindgren så godt, sånn at Det å nå kunne sette seg og se på bilder, det en fryd, altså. Så litt innimellom I løpet av dagen, det blir jo lite lesing også nå når det så varmt. Det jo da lydbøker så topp, da. Men Astrid Lindgren, bare helt fantastisk. Vi hadde eldste barnebarnet på overnattingsbesøk fra I forgårs til I går. Og da tok jeg frem Pippi Langstrømpe før han skulle legge seg, da. Jeg spurte om han kjente Pippi Langstrømpe. Ja, da. Og det visste jeg, det var ingen som hadde lest bøkene til henne, men han har sikkert sett noen film, eller de har snakket om det I barnehagen, eller noe sånt, for han visste godt at Pippi Langstrømpe hadde rødt hår, og at hun hadde en hest og en apekatt, og sånn. Så nå har vi startet på, det var bokklubbens barn som ga ut Pippi Langstrømpe som 2 bøker, sikkert på 80-tallet en gang, kanskje 90-tallet, jeg tror 80-tallet. Så vi har startet på den første av dem da, og det jo et fryd altså. Jeg kommer også til å lytte til alle barnebøkene til Pippi som lagt ut på Storytel, og det det mange av. For Astrid Lindgren sine barnebøker, de så absolutt for voksne også. Så det var litt om strikking. Nå en liten filmsnutt før jeg, nei det var litt om lesing mener jeg, sorry. En liten filmsnutt før jeg begynner å snakke om strikking. Thank you.
da jeg altså ferdig med Santa Maria Iris sjalet mitt. Sjal eller skjerf, jeg vet ikke, det jo langt. Og så det litt sånn spist i endene. Motsatte spissa, hvis dere skjønner hva jeg mener, jeg ikke så det jo på filmen. Og jeg bruker den der som jeg tidligere har kalt Josef Knuten. Den skal jeg vise dem en gang hvordan jeg strikker, altså. Den, det en liten flette på en måte, men bare laget en gang, og så litt spesiell måte å gjøre det på. Og så det bare rett, og så det rilla, eller glatt strikk, i glatt strikk, nei, rett strikk i kantene. Og så den ene enden av sjalet, det bare sånne rilla. Jeg har strikket et tidligere i sennepskurt, som litt mindre. Like mange masker, men denne gangen brukte jeg litt tjukkere pinner. Jeg lurer på om det 4,5 jeg har brukt, i stedet for 2,5 eller 3. Og tanken bak det her, det handler jo om det retreatstedet i Toskana, Santa Maria. Hvor jeg og Sofia egentlig skulle hatt retreat i vår. Som det naturlig nok ikke ble noe av, og som vi håper det blir noe av neste år. På Santa Maria er det masse nydelige blå iris. Iris er jo også byblomsten til Firenze. Og Santa Maria ligger ikke så veldig langt fra Firenze. Så det her skal være på en måte mitt minne om irisene, både langs veien når du går fra den lille landsbyen og opp til Santa Maria. Der er det masse iris på våren, og på Santa Maria så er det masse iris. Det blir mer og mer faktisk. Paula, som driver Santa Maria sammen med mannen sin Thomas, hun driver nok å utvide den der iris-samlingen. En type iris da. Jeg er veldig glad i iris. Jeg har i flere år, jeg vet ikke om jeg skal si samlet, men vi har flere sorter iris i hagen her. Det å legge ut bilder på en annen Instagram-konto, Akeleiehagen. Så der går det an å gå inn og se de ulike irisene som er her. Det er vel to ulike som har blomstret så langt. En som snart blomstrer. Og så er det vel... Nei, to som snart blomstrer, og en som jeg litt usikker på. Det betyr, jeg har vel antagelig 5 ulike irissorter nå, da. Kommer over flere på hagesenter og sånn, så kommer jeg til å kjøpe det. Så det er jeg ferdig med. Så har jeg strikket et par sokker til Terje. Varme sokker i varmen, ikke festet tråder, ikke blokker eller noe sånt. Men det er jo et av de der oppleggsfryd i mai-prosjektene mine. Jeg har brukt Kaunigarn. Noe garn som jeg har hatt liggende i mange år, og som hele tiden har tenkt at jeg skulle strikke sokker til Terje. Jeg strikket et par sokker til Terje for sikkert 15 år siden i Regia-garn. Grå, de er veldig fin sånn grå sjateringer i det gråe. De har vært så sterk, altså Terje bruker dem hver dag hele vinteren. Når han sykler til og fra jobb. Og enda er det ikke gått hull på dem. Men de kan jo ikke være evig, så nå var det på tide å lage et nytt sokkepar til han. Og det her kanegarnet virker som det er veldig sterkt da. Så det har jeg strikket nå de siste. Så har jeg, før jeg tar frem det siste da, som jeg driver å strikke på akkurat nå, så har jeg også kommet et godt stykke videre på den Aurora Borealis-toppen. Den har jeg vist dere før. Det er designeren Marianne Skatten. Dere finner både på Instagram og på Ravelry. Det var masse veldig fine, morsomme, stilige mønster på Ravelry. Så sjekk opp hun, Marianne Skatten. Så det her er den Aurora Borealis-toppen. Den har jeg heller på å strikke i et wollmeisegarn. Jeg har jo nøstet opp det. Så mye igjen, altså det var en hespe som, på 300 gram i en hespe, som jeg nøstet opp, så det ble et digert nøste. Det var så svært til slutt at jeg klarte ikke å nøste, for jeg fikk ikke holde det. Det var Terje som måtte nøste opp de siste 100 grammene for meg. Han har litt større neve enn meg. Toppen ser foreløpig sånn ut. Det er jo ikke så veldig mye å se før den er blokket og sånn, men det som er så fint med den, det er, og som var grunnen til at jeg falt for den, det er, så dere ser nederst her,
så det vanskelig å se her kanskje, men det flere rader med I-cord. Og det I-cord rundt her, og det også flere rader med I-cord rundt halsen. To omganger, eller to I-corder rundt halsen. Går det an å se det? Skal jeg se hvordan jeg skal få til å vise det frem her. Det går så vidt an å se det. Det må jo blokkes, selvfølgelig. Og når jeg så det mønstret, så lurte jeg så veldig på hvordan i alle dager gjør jeg det der. Og nå har jeg begynt med, på den ene ærme så har jeg fått til en I-cord nå. Men her også skal det jo tas opp maska. Og i hvert fall ha en I-cord til. Og nederst, der har jeg bare den foreløpige oppleggskanten enda. Så her skal det være, jeg tror det tre omganger med I-cord. For så kanskje jeg lager enda flere. Og så har Marianne en veldig fin, altså det raglanfelling. Men hun har formet det på en veldig fin måte med å ha, skal vi se hvordan det blir, mest raglene inn mot på ærmet først og så på bolen etterpå, tror jeg det. Og hun har også laget veldig fin form her. Men altså, jeg strikker, jeg kunne ikke bruke, skal vi se, hvordan mønstret det opp til XL. Man tror jeg hadde opp til XL, men det var jo for smått for meg. Og jeg har også veldig tynt garn og tynne pinner, sånn at jeg måtte legge til en god del mer masker. Og det å begynne å regne ut hvordan jeg da skulle ha den raglanfellingen, det orket ikke jeg. Det burde jeg kanskje ha gjort, men på kroppen min så er det veldig fint med vanlig raglanfelling også, det vet jeg fra før. Det passer veldig godt til min fasong. Sånn at jeg har rett og slett bare fellet inn på andre hver omgang på begge sidene av to masker. Så det blir en helt sånn vanlig raglan. Foreløpig så er toppen litt for kort til meg. Så om jeg kommer til å strikke på litt før jeg strikker de I-cordene nederst, det får jeg se. Men jeg tror den blir kjempefin, og det garnet og de fargene, det er jo bare helt topp da. Så målet, jeg bør jo egentlig få den ferdig nå, sånn at jeg kan bruke den litt i sommer. Jeg får se. Så er det det som jeg har strikket på de siste dagene. Og det er en fryd. Det har dere, jeg tror jeg har allerede lagt inn et bilde av en start på det også. Og det er jo Sofia Kammerborn sitt nyeste sokkemønster, Wish Socks. Eller ønska, som det heter på svensk. Hashtaggen er Wish Socks. Og her er det jo litt av marihøne, så det er jo derfor du har det med wish og ønska. For når marihøna flyger, så kan du jo ønske deg en ting. Jeg har gjort om dem litt. Jeg har ikke to rett og to rang øverst, men jeg har i stedet laget en sånn nedbrettskant. Pikåkant. Jeg synes det ble litt fint. Og så har jeg ikke tatt de her røde og hvite firkantene på hælen, men jeg har en grønn hæl. Og så skal jeg ha tåa sånn som den er på mønstret. Med litt rødt og hvitt der, og den lyser ytterst. Jeg dro på husflinden og kjøpte inn rødt og grønt, nei rødt hadde jeg, grønt og off-white garn til å strikke de her sokkene. Så kom jeg hjem, og så så jeg et bilde på Instagram som Tant Silla, tror jeg det er, hadde lagt ut, hvor hun hadde brukt noe helt annet garn enn husflidens sitt finullgarn. Det var vel noe hjemmefarget garn. Jeg har bare sett det på Instagram. Jeg vet at Tant Silla har en YouTube-episode hvor hun snakker om det her, og hun har en samstrikk og en giveaway med mønster på, flere mønster på de her sokkene. Så jeg skal nok inn og sjekke den episoden hennes. Men hun hadde noen garn som kanskje minner mer om det som jeg har her. Så det jeg gjorde da, jeg tok restene av det Bårdshaug-garnet fra garnbutikken Fortuna. Et sokkegarn, fargen Bårdshaug. Jeg har strikket sokker av dem før og vist dere. Har fortsatt litt rester. Og så har jeg, nå har jeg glemt av å ta med hva det heter, men det får noe så vært.
I alle fall så har jeg kjøpt, det har dere da sett litt på filmen, på den, I alle fall bonusepisoden fra forrige gang. Jeg skal legge inn det her også. Jeg har kjøpt noen hesper av et nytt garn fra garnbutikken Fortuna. Jeg har kjøpt 4 hesper, så nå har jeg nøstet opp det ene. Jeg skal bruke de her hespene I en sommertopp, når jeg bare blir ferdig med den blåe. Men jeg har nøstet opp det ene og bruker det I marihønene. Jeg synes det ble så nydelig. Og så fant jeg den grønnfargen som jeg snakket så mye om forrige gang. Jeg hadde jo mer av den. Så det den jeg bruker som det grønne I sokken. Wish Socks av Sofia Kammerborn. Og jeg tror Sofia og Tant Silla planlegger en samstrikk, så følg med på det. Og så jo det her et Kammerbornia-mønster. Dermed så kan de jo være med I den samstrikken som jeg har sammen med flere andre strikkepodkastere. Merete og Janne og Margrete og Brit og meg. Og morgenstunden ikke tull I grunn, Jorunn som har den. Vi har jo en samstrikk, Kammerbornia Nittelang. Samstrikk 2020 det som hashtaggen. Det burde jeg forberedt meg på. Jeg hadde så travelt med å komme meg ut her før sola kommer hit og lager skygger som blir veldig vanskelig I filmingen. Men jeg har jo snakket om det tidligere, og jeg har lagt lenke under tidligere, og det skal jeg gjøre I dag også. Så de her sokkene kan jo da legges inn I samstrikk flere plasser. Pluss at de jo alldeles nydelige. Dette blir I hvert fall mine favorittsommersokker, det jeg sikker på. Jeg får se om jeg kanskje lager et par som helt sånn kort her også, at jeg bare har marihøna før jeg går på herren. Sånn ankelsokka. Det kan bli stillig. Og så har jeg jo en sånn markør her fra garnbutikken Fortuna. Den var jo med når jeg kjøpte her. Så lå den med. Den jo laget, designet laget av Pyforsen Patricia, som har Knitography. Knitography.com og Knitography på Instagram. Det tror jeg faktisk var det jeg hadde å prate med dere om. Jeg har masse flere strikkeprosjekt, men nå I sommer så skal de få lov å kvile seg. Jeg skal gjøre ferdig Wish Socks. Jeg skal se om jeg får gjort ferdig den blå toppen. Og så gleder jeg meg veldig til å begynne på, kanskje begynner jeg på den før jeg gjør ferdig den blå. Bare for å ha noe sånn veldig enkel bilstrikk og sånn I sommer. Og den her toppen I det her garnet har jeg tenkt å lage likedan som en som kalt isbreboksi, som jeg strikket I fjor. Jeg vet ikke når jeg kommer tilbake med neste episode. Om en uke så skal vi forresten til Frøya, jeg og Terje har besøkt Brit. Det gleder vi oss veldig til. Vi skal etter hvert til Rauma, og da håper jeg å få besøkt Rauma og Ullevarefabrikk. Der har jeg aldri vært. Og håper at jeg kommer innom Kristiansund I sommer, og kaffebrenneriet, og kanskje Averøya, og Hansgarn, og Aukra. Vi snakket litt om vi får til det, vet ikke jeg. Kanskje får Janne til å komme til Aure. Sommeren kommer til å gå fort, og for oss blir det mye familie, venner. Jeg gleder meg. Og så blir det litt strikking innimellom. Og så gleder jeg meg også veldig til høsten og til å kunne komme tilbake med de litt mer vanlige episoderne hvor jeg legger inn forskjellige andre ting. Og så en ting som jeg må nevne ja, helt til slutt nå. Og det at i oktober, det 16. til 18. oktober, tror jeg, så blir det en podcasthelg på Bårdshaug her I går. Det Midtnorsk kultur- og strikkefestival som står bak, så gå inn på hjemmesiden deres for å sjekke. Og de står bak I samarbeid med noen av oss som podkastere. Og nå det nesten fullt. Det plass til 50 stykker. Og for 2 dager siden, tror jeg det var, så fikk vi en e-post fra Øyvind I Midtnorsk strikkefestival om at det var nå 42 påmeldte. Så hvis du har lyst til å være med på podcasthelg, kriterien at enten så må du ha en strikkepodcast, eller så må du ha lyst eller planer om å starte en. Så kan du melde deg på podcasthelg. Det et spennende program, og ikke minst så det flott at vi kan treffes.
Det veldig mange av oss som bare treffes digitalt. Vi ser på hverandre sine podcaster og føler at vi kjenner hverandre veldig godt. Sånn som Morgenstund er ikke tull i grunn, godt gammeldags søndarbeid, og hun Jorunn der. Jeg har jo følt hennes podcast, sett alle episoderne, og føler jo at jeg kjenner Jorunn så godt, men vi har jo aldri møttes. Og likeens Bente Halvorsen, som har Indigo in Green, en av mine favorittpodcaster, den også. Jorunn sin er også det. Bente kommer. Kanskje kommer Bente så tidlig at hun rekker overnatt en natt her i Trondheim hos meg, før vi drar ut over til Bårdshaug, som ligger i Orkdal. Så det så mye å glede seg til utover. Da tror jeg nå var det en del måser som begynte å bråke. Jeg skulle tro jeg satt ned med sjøen. Det gjør jeg ikke. Men det noen måser som trekker opp hit og hekker. Og de har nå fått unger, og da de ganske aktive. Og det kan være litt ekkelt også, for de forsvarer jo ungene sine med nebb og klør. Så må jeg legge inn en liten film som, filmsnutt som jeg legger inn på slutten her, som jeg tok forleden dag. Jeg og Terje var bort på maskinagentur for å ordne noe med bilen til mor og far. Vi kjørte to biler, for det var forskjellig vi skulle ordne. Og mens Terje var inne og ordnet det han skulle, så sto jeg ut på parkeringsplassen, og parkeringsplassen til maskinagentur ligger rett ut mot E6-en oppe på Tillermyra. Og så var det en mann som drev med kantklipp, det bråker jo ganske mye. Og så la jeg merke til at det var to kjeller, ikke opp med sjøen, men opp på Heimdalsmyra. En som sto opp på et biltak, rett opp med der mannen holdt på, og en som sto noen biler lenger bort. Og de så veldig stressa ut. Jeg regner med at de hadde reir med noen unger i kanten, der som han mannen drev og klippte. Han hadde ikke kommet bort dit enda. Så jeg gikk bort og pratet med henne, så sa jeg, du, kan du la være å klippe videre bortover? Jeg tror det noen kjellunger, fugleunger, bortover der. Og han var nok sikkert like glad i natur og fugler som meg, så vi ble enige om at ja, det skulle ikke klippes der enda. De ungene skulle få lov å vokse opp i fred. Og så fikk jeg tatt da bildet av den ene kjellen som sto på det ene biltaket, og da ser dere hvor nært E6-en de faktisk holdt til. Altså, det er utrolig hvordan fugler og dyr også får til å tilpasse. Så er det jo koselig med fugler, og så merker du jo at naturen er ganske brutal. Det er et enormt aktivt fugleliv i det området vi bor. Blant annet så står det diger furu opp på tomta til naboen. I toppen av den furua så er det kråker som helter, de kommer hvert år, har reir, får unger. Lenger ned i furua så har det i år vært gråtrost. Det var stær først, antagelig så har gråtrosten kommet og jaget bort stærne. Jeg vet ikke, vi ser ikke noe til stærne nå i hvert fall. Men det gråtrost der som har fått unger, og kråka, hun tar faktisk trostunger. Da blir det et liv her, skal jeg si det, når det plutselig kanskje er 10 gråtrost som jager kråka. Kråka flyger foran med en trostunge i nebbet. Det er jo fascinerende å se, og så er det litt trist også, men sånn er jo naturen. Det er jo næringskjeden vår. Så sånn er det. Det ble litt trist avslutning på denne episoden, men det var ikke meningen altså. Nå skal jeg ut i hagen og kose meg. Det vil si, først skal vi inn og gjøre litt husarbeid, mens det temperatur som gjør at det går an å holde på. For fra neste uke av så fylles huset vårt opp med gjester, og da blir det gjester fremover i god stund. Delvis når vi er borte, og det er jo flott, for da er det noen som bor her og som kan vanne hagen. Og så skal vi ut i hagen, og så får vi besøk i kveld, og da skal vi ha pizza, og da skal vi finne noe skygge i hagen. Og kanskje får jeg strikka litt, eller ikke bare kanskje, selvfølgelig får jeg strikka litt på Sofia Kammerborn sine Wish Socks, som så nydelig. Og jeg har noen ønsker også. Ok, ha det bra. Takk for i dag.